Ja, Eva. Velkommen til studio. Takk for det. Det litt av et studio. Ja, det et stort studio. Ja, det veldig fint. Det i Guds studio, kan jeg nesten si. Ja, vi det. Yndlingsplassen vår. Men du, Eva, nå skal du få lov til å fortelle noe på kamera som vi kanskje ikke har gjort før. I hvert fall ikke sånn enkeltvis. Du har nok gjort det når du har stått og talt for forsamlinger. Men vi skal få høre hvordan du ble en troende, for du har jo ikke alltid vært kristen. Nei, det har jeg ikke. Du ble jo kristen egentlig omtrent på samme alder som meg. Ja, bare at du jo litt eldre, så det var jo noen år før meg. Ja. men du kan jo fortelle litt selv hvordan du ble en troende. Ja, for meg så er det jo litt annerledes da, for du hadde jo sånn 20-minutters greie. For meg så var det jo en skikkelig prosess, egentlig. Jeg tenkte en lang og trang fødsel. Mm. Men for å begynne et sted da, så var det jo når jeg begynte på Blindern, så hadde jeg tenkt å studere spansk. Og det var derfor jeg begynte der. Men du må jo ta exfil. Og jeg ble helt fullstendig oppslukt av noen på forberedende på Blindern. Og det var sannhet. Og jeg leste meg gjennom alle mulige liksom, filosofer, og selvfølgelig det var jo pensum og sånn, men det som begynte å bygge seg opp i meg da, det var dette sannhetsbegrepet. Mm. Hva det egentlig? Og hva sannhet? Og det var med meg gjennom hele exfil, og så hadde jeg hengt meg opp såpass da, at jeg måtte ta grunnfag i filosofi, så spansken måtte bare vente. Så det var rett og slett interesse for litt store spørsmål? Ja. Du hadde jo dette med altså rett og slett kjærlighet, da. Mens jeg hadde hengt meg opp i sannhet. Begge to er jo ganske viktige ting også. Ja, bibelsett så henger de jo helt sammen. Ja. Og du kan si dette utviklet seg utover grunnfag også. For det var ikke nok med det, så jeg begynte på mellomfag i filosofi. Og da hadde jeg på en måte kommet over i disse her, i sånne her teologer, som var både teologer og filosofer fra Østkirken, ortodoxe egentlig, teologer, som hjalp meg masse på veien. Østkirken? Ja, det er jo da det var innenfor den russisk-ortodoxe kirken. Mm. Men så etter hvert så begynte jeg på russisk-studiene, og da begynte det å skje ting. Fordi at da gikk jeg jo gjennom da begynte jeg å lese hele litteraturhistorien til Russland. Så du skjønner, dette her er litt av en greie, men det som... Ja, der var det vel sikkert også en god del skatter. Helt utrolig. Og så begynner dette med sannhetsbegrepet igjen, og der vever de på en måte evangeliet på en helt annen måte enn de gjør i vestlig litterær tradisjon. Da. Eller du kan si Ibsen gjør jo det en del. Men ellers er det ikke så vanlig å bruke så mye Bibelen som både de mest kjente dikterne i Russland og forfatterne gjør. Da. Og det var helt fantastisk for meg. Sånn at rett og slett så bare tenkte at jeg vil være en kristen etter hvert. Så jeg gikk med kors og tok med lille Henning som jeg hadde da. Han var 1,5 år gammel, jeg var alene mamma. Tok med han i kirken. Og tenkte at jeg ville være en kristen. Ja, og så begynte du å gå i menighet, eller hva var det som skjedde videre da? Jeg var ikke så kristen. Så, og det så var jeg jo på sånn sommerskole i Russland, under russiskstudiene, og der var det en som var, hun var jo en kristen, og sånn, så mange andre som ikke er kjent med den terminologien, de tenker personlig kristen, men det er jo bare noen folk som ikke tror, sier om oss som tror. Vi kaller oss aldri sånn personlig kristne, enten er du kristen eller så er du ikke, liksom. Og hun var jo det da. Og hun så korset mitt, og sa, å, så bra at du er kristen, da kan vi be i kveld, sier hun etter. Å, nei, det skulle du ikke. Nei, det skulle jeg ikke. Det ville jeg ikke. Så jeg var jo ikke på fader vår engang. Jeg var rent intellektuelt kristen, jeg. Men jeg var ikke født på ny, sånn som Bibelen forteller om. Men du hadde på en måte begynt å få en tro? Ja, det hadde jeg, og det skal du ikke le. Så Gud hadde fått tak egentlig litt i lillefingeren min, og så fikk han jo enda mer tak i meg i Russland. For jeg fikk noen skikkelig problemer der borte. Med at jeg faktisk helt utrolig kom opp i mange jødiske demonstrasjoner, som jeg blandet meg inn i og intervjuet folk og sånn. Og det gjorde at jeg fikk problemer med KGB. Dette var i 1989. Og det gjorde at jeg ble kjemperedd. Jeg hadde jo de etter meg flere ganger. Og da tok jeg tilflukt inn i russisk-ortodoxe kirker. Og faktisk til Vesbegudstjeneste. Og det var særlig en gang jeg husker. Da sto jeg alene der inne, og da sang koret og prestene en sånn nydelig kvelds... egentlig sånn liturgi som hører til Vesper, som er Gospodi Pamiloi. Pamiloi. Og det betyr Herre miskunne deg. Og når de sang det, og jeg visste hva de sang, og når de sang det, så begynte bare tårene å renne. Og jeg sto der og bare gråt, liksom, stille. Og hørte dem synge, og jeg merker at det var noe som skjedde inni meg. Men ennå, altså,
så gikk det en stund til, cirka et halvt år. For da kom jeg inn i en, det må jeg kalle rett og slett en personlig krisesorg. Dyp sorg. En sorg som var så dyp at jeg følte liksom alt meningsløst, rett og slett. At, tomt. Ja, voldsomt tomt. En sånn tomhet som du ikke kan forklare. Og det resulterte at jeg bare sov. Jeg begynte å sove og sove, og takk og pris at jeg hadde gode venner og familie som tok seg litt av sønnen min, da, eller tok seg mye av han, akkurat på den tiden. Og det varte over 14 dager. Og jeg tror bare jeg drakk vann og gikk på toalettet og sov igjen. Og det var ingen medisiner, ingenting inne i bildet. Jeg bare sov. Og da kom Gud mens jeg sov. Og det ikke så ofte folk vitner om det, sånn her i Vesten. Men du vet, i den muslimske verden det jo mange som kommer til å tro gjennom drøm. Og jeg må bare si det sånn, Erlend, at han talte fire ord. Og det var særlig en drøm, hvor han talte fire ord. Og det var hans røst. Og de fire ordene, de blåste liv i meg. Og når jeg våknet om morgenen, da var jeg født på ny. Da visste jeg at Gud... Egentlig så visste jeg at Gud fantes før det. Men da var jeg fullstendig opptatt av en ting, og det var at jeg måtte få tak i en bibel. Fordi, vet du, han hadde jo talt sitt ord. Og jeg våkner bare med at jeg må ha tak i en bibel. Jeg må rett og slett begynne å lese i Bibelen. Det er mange ganger når vi hører mennesker, kanskje prester og sånn, forkynne om tro, så snakker man ofte om tro og tvil litt om hverandre. Men det du opplever der, var det en slags full overbevisning? En full overbevisning, Paulus skriver jo det, full overbevisning om det som håpes, og full visshet, altså om det man ikke kan se. Det er overbevisning om det man ikke kan se, og det er full visshet om det som håpes. Sånn står det, og sånn var det. Du kan si, før så var det mer sånn tro-tvil-opplegg. Men når dette skjedde, og jeg har aldri tvilt det. Og det er nå, hvor lenge det siden? 30 år siden, akkurat i år. Og jeg har aldri tvilt på at Gud finnes, og på at Jesus Guds sønn, og at han Messias, altså Kristus. Jeg har aldri tvilt på det. Jeg har tvilt på veldig mange andre ting, som har med meg selv å gjøre, min egen frelse og sånn. Men jeg har aldri tvilt på Gud. Uten tvil, kan man si. Uten tvil, det satte seg. Det satte seg for, tenker jeg, all tid og evighet. Det er fantastisk hvordan Gud, rett og slett, man vet ikke om Gud, og så kommer Gud inn i livet, og så forandrer han livet totalt, bare i løpet av, ja, for deg så tok det jo litt tid, men selve den, at du ble født på ny, at du fikk den fulle vissheten, det tok jo ikke så lang tid. Nei, og det jeg synes er så fint, vet, det er veldig mange som sier det, at det var i en krise og sånne ting, at det skjedde. Men det er egentlig nødvendig, fordi at det er liksom hele evangeliet og Jesus selv, fordi han ble jo også liten og svak, og ble helt overgitt til mennesker. Egentlig så var han jo svak og liten, fra han ble født, ikke sant, i en krybbe. Han sa jo selv om livet sitt at han hadde ikke en sten å hvile hodet til. Og det er noe med at mennesket, at vi er utrolig skrøpelige i denne verden. Vi kan leve som om vi tror at ting er på stell og sånn, men det er noe med det at når vi lever utenfor Gud, så er vi ufattelig skrøpelige. Og Gud må få oss dit, at vi skjønner, på en måte, jeg tenker, både hvem vi er og hvem han er. Og dette kan bare skje gjennom at vi blir brutt, da. Sønderbrutt. Og det er egentlig veldig nydelig, for for stolthet er jo det verste som er. Og da på en måte stiller vi alle likt da, uten en kommunistisk ideologi. Så kommer vi alle inn i likhet da. Fordi du må rett og slett, du må egentlig bli sønderbrutt for å lære Gud å kjenne. Altså for å bli kjent med han da, så må du bli det. Så vi kan si det er ganske fantastisk, sånn oppfordring til deg som kanskje har det tøft og føler deg sønderbrutt. Så ikke se på det som at alt er umulig, men søk Gud, søk Bibelen, søk menighet, så vil du akkurat sånn som Eva kunne få oppleve at Gud forandrer livet totalt. Han gjør det. Amen. Amen.